Det kan være så mangt. Som gått, nei, gått ned ett. Gått ned ett. Ett, ok. Ja, men kan vi ta hva som helst da? Jeg har litt lyst til å ta den der... en god gammel... ja, den ikke så gammel, men en slager fra russetida. Ok. Ja, men den jo litt... den jo ikke helt passende i dette programmet her. Men jeg tror, hvis vi med noen tilpasninger, så tror jeg den kan funke. Vi bare stripper den helt ned, den der sjeiken. Sjeiken? Ja, men vi prøver det. Nei, nei. Hvis du bare tar den helt ned... Jeg kjenner at den her må jeg liksom litt ut og jeg må gjøre litt sånn følelser rundt den her. For den her, den er faktisk litt mer betydningsfull enn det mange tror. Ok, her kommer den. Jeg drikker noe tull til smaken av gull. Spør meg hva jeg vil ha, svarer bomull. Jeg drikker noe tull til smaken av gull. Spør meg hva jeg vil ha, svarer grillkull. Her blir det bråk, baby, her blir det kalas. Sjeiken lager ståk i et gylden palas. Du så heit, ja du freser som bacon. Bli med oss feste med sjeiken. For i kveld det lov å hete Lisa. Vil du være med meg hjem, hvis jeg skjenker deg litt brus da? For i kveld det lov å hete Tore. Vil du være med meg hjem, vi kan møtes under bordet. Og så kjører vi solo! Solo nå! Tre! Hæ? Jeg vet ikke helt hva som skjedde akkurat nå, jeg. Han har så mye fint å si, han Tix. Ja, men det verste var at jeg tenkte sånn... Det er en fin låt, ass. Fint låt. Veldig bra, Nikolai. Ja, takk.